Samfunnsoppdraget til byggenæringen, det er at vi bygger jo alle de fysiske objektene vi mennesker omgir oss med. Og det betyr også at når de produktene skal produseres og tas i bruk, så vet vi at i Norge i dag så er det 24 forskjellige fag- og svennebrev som må til for å få det til. I tillegg så ser vi at spesialiseringen øker på levering av fag. Og all denne kompetansen skal da integreres i det å få fram et slikt fysisk objekt, enten det er et bygg, kontorbygg eller det er en jernbane. Og det betyr at en slik næring med så sammensatt struktur som skal levere den logistikken, så er det veldig viktig at man får på plass noen møteplasser. Bygg Reis Deg ikke bare kan, men er allerede en viktig møteplass. Og det jeg håper på, det er at den kan også få lov til å utvikle seg, men det er også avhengig av deg. Det er avhengig av meg, at vi bruker den, at vi møtes, og at vi utfordrer oss på det som er vårt samfunnsoppdrag.